stikker på det. Rafa stikker fra gutta om en gang han rinner Rafa. Da I teten. Karl-Erik Berg opp I ytter der. Som har føringa. Ja, Andrine har tatt føringa her. Skal vi se da hva Kløstad og Berg greier å gjøre med Andrine når vi kommer ned mot sin tregsvingen. Det luka vel såpass stor at den klarer ikke å utmane Rafoss der. Nei, gjør ikke det. Og da begynner Rafoss å stikke. Ja, og nå kan han kjøre inn til en skikkelig bra tid hvis han får jobba I fri og ro der frem med Andrine Rafoss. Nå åpner på 35.54, ja, det raskt det. Det noen av de bakgrunnen som går inn I alternativen. Det ikke alle tre fosser ned mot sitrengsvingen. Ja, utrolig rart at Berg ikke velger å gå inn I alternativsporet der. Få clean luke, og så kan vi nå jage inn I stedet for å skulle ligge bak Kløstad mot å bremse tidlig. Blir bare en stor forstyrrelse der, men nei, velger ikke å gå inn. Velger da å følge, men han driner av oss I front, han bare stikker ifra her. Ja, kommer nå frem til passering etter to runder da, på 1.08.92. Nå kommer Kløstad til å svare på neste runde, og den runde ekstra kunne jage på, men den her vet vi ikke, for Kløstad kunne gå helt motsatt. Det jo så mye du kan gjøre, men det en ting det ingen greier å gjøre med, det Andrine Rafoss. Det ingen som kan gjøre noe med, eller det vi har forstått av deg, I en runde igjen, I 1.42.05. Ja, Berg gjorde et godt forsøk på å komme og jage så mye som mulig inngangen, men det holdt ikke. Kløstad som tar avplassen, Andrine Rafoss da, og vinner dette her. Ja, Andrine Rafoss vinner dette her på 2.18.53, kjempetid av Andrine, 2.18.53. Og inn med Jonas Brennen Kløstad på 2.21.0. Og står det her I sola 0.6, og så det Karl-Erik Berg 2.23.08.